tirsdag 14. oktober. Det var jo fremover her da. Vi har fått av skifferen på taket, tror jeg, og nå er de vel på å rydde mye raskt som er inne på dette her lageret som skal vekk. Der ser du gravemaskiner, GPS i entreprenører fra Øystese og NCC som er hovedentreprisen på denne kulverten.